Ja, det var dette her med de 10.000 røde rosene, men den behøver jeg vel ikke synge. Vel, dere skal få en helt annen versjon enn det dere trodde dere skulle få. Jeg skal forsøke å ødelegge den litt, eller jassifisere den litt, eller ja, jeg vet ikke hva som skjer med folk. Forsøker jeg sammen. Oh.